stoppet du før? Jeg stoppet trikken her. Det en stor og fancy banestasjon der nå, da. T-banestasjon. Ja, den var fin. Hva jeg sier? 15. Så åpner det på Oslo. Jeg så det to stasjoner til avløs. Avløs, ja. Ja, det bra det. Da nærmer man seg Kolans med baby stops. Så langt til at det står ferdig der til det står, men de mener noe. De sier så, det har de jo lovet for å si det. Nei. Så, men jeg har hørt om folk som, hvor de ikke har tatt hensyn til det. Hvor de har nekta. Jeg har hørt om folk som, hvor de har nekta å akseptere det at man kunne ikke kjøpe billett. Da skulle man vært innom Narvesen eller et eller annet sånt. Nei, skal ta toget for å ta toget. Ja. Du har hørt en historie fra langt tilbake om Katrine og han som hun bodde sammen med, han Ole. Når de... Det var da det var sånne... Du fikk en klistrelapp, ikke sant? På, du hadde månedskort bare papir, og så fikk du en klistrelapp. Sånn. Ja. Og så... Og det var jo kalendermånd da, det var første tiden, 31. eller 30. eller hva. Og så hadde han... Den var godt da. Og det var den første, og han hadde ikke rukket å kjøpe ny. Men... Og de bodde selv på Slependen, ikke sant? Og han skulle da kunne kjøpe det på Samvika. Og i hvert fall, nå tar jeg ikke bussen til her lenger, men i Bærum i hvert fall så hadde de sånn greie da, at hvis du hadde gyldig månedskort fra måneden før, ja. Så reiste du gratis den første i måneden etter. Skjønner du? Hvis du kunne, 1. desember, så kunne du reise gratis med månedskort fra november, fordi de aksepterte at det var kanskje ikke alle som hadde mulighet til å få kjøpt det, og da skulle du kunne komme deg til et sted hvor du kunne kjøpt det, ikke sant? Ja, og da tenkte jo de at det funker sikkert på tog også da, og hvor kjipe kan være liksom. Så derfor så gikk de ikke på månedskortvang. Det kunne de gjort, det hadde jo vært det enkleste, for det tar jo 90 sekunder. Det var også at det skulle bli kontroll akkurat da, og det nesten aldri kontroll på den strekningen. Men de tenkte de skulle være ærlige da, så de gikk på betjent vang. Og så sier rullekontrolløren at han pleier alltid å ha månedskort. Det kunne han jo bevise, for det var halvt sammen med et tjukt lag på de der klisterlappene igjen. Så sier han, ja, jeg har ikke rukket å fornye månedskortet mitt, så vi skal på Sandvika gjøre det nå. Så jeg bare lurte meg om jeg kunne få kjøre gratis ned dit, så skal jeg kjøpe månedskortet. Nei, det gikk ikke. Betal. Så så man kroner. Og så sier Ola at det synes jeg at det litt urimelig da, når jeg skal ned og bruke liksom, mange hundre kroner på dette, som kommer til å gjelde for hele dagen i dag. Jeg synes det litt urimelig at jeg må betale i tillegg da. Ja, det var ikke hans problem. Hoste og spennende. Det var en kule brett, da må du ta brett. Ja vel, sier Ole, hvis det skal på den måten, så nekter jeg å betale. Og da sier konduktøren, hvis det så må du gå på neste stasjon. Ja. Og ja, sa Ole, tusen takk, det akkurat det jeg vil. Ja. Det jo dit jeg skal. Og da ble han fyren bare helt sånn rar, og så gikk han bare og ville ikke snakke mer med dem da. Men når de kom til Sandvika, og så gikk de av, da kom han ut døra, og så ropte han til dem at de, han ville ikke se dem ombord på toget sitt igjen. Toget hans, ja. Ja, og de sa hallo. Det rakk de jo ikke krangle på, men hallo, de betaler av skatt de som alle andre, så det er vel det like mye deres tog som hans. Men altså, ja, det en del personer som ikke burde holdt uniform, for å si det sånn. Men han fikk nå komme dit og kjøpt månedskort, og betalte ikke, men altså, det klart, regler regler, men kanskje ikke... Det går an å bruke litt sånn... Ja, det var derfor Bærum besatte den policyen, da. Får jo mer goodwill, ja. Ja, det, jeg skjønner jo at regler regler, men det litt når det skjer sånne ting, det da man på en måte har mulighet til å hevde seg litt da. Sånn som i sommer så var det den dama som skulle reise fra Thailand, eller fra Bangkok da, til Oslo. En fly, ja. Ja, og så hadde hun ikke kontanter, og den, eller hun hadde kontanter, det var det hun hadde, men hun hadde bare et vanlig Thailand-visakort, og det fungerer ikke hun for Thailand, det visste ikke hun da. Og de nekta henne, hun fikk ikke engang et glass vann. Nei. Ja, han var jo syk når han kom frem, fordi han hadde vært så kald. Men særlig hun dama da, fordi hun hadde jo, det var jo ikke snakk om at hun ikke hadde penger til å betale, hun hadde jo lommene fulle av både norske kroner og thailandske baht. Og hun hadde visakort, men det var feil visakort da. Så hun får sitte der i hvor lang tid tar det fra Bangkok til Oslo, det ganske lang tid. Og hun får ikke smitt med et glass vann. Og de sier etterpå, ja, men regelverket er sånn, regelverket er sånn. Ja, men det da når man kommer i en spesiell situasjon, det da man har mulighet til å yte litt ekstra service og vise hva man står for, og man mener dette med kundeservice. Ja, det var noe mer bak det. Ja, om det ikke bare
bare noe man sier fordi det høres bra ut, og da selger man kanskje møbletten, om man faktisk villig til å strekke seg litt ekstra for å hjelpe en kvinne. For eksempel når det har vært sånne debatter nå om folk som har dårlig råd og sånn, og kanskje ikke råd til å kjøpe mat, så de må legge tilbake ett brød, for de har ikke noen kontanter. Da det flere sånne debatter på nett da, som jeg har sett, og flere har sagt at ja, jeg jobber på Kiwi eller Rema eller whatever, og vi har en liten boks med noen småpenger på kassa, slik at hvis noen I den situasjonen, så tar vi frem en 20-kroning og bare legger på. Ok, det bra. Ja, I stedet for det var en eller annen blogger, jo, hun Elisabeth Nordheim, eller Borheim, eller hva hun heter, hun hadde vært I butikken, og hun som stod på baken I køen, hun hadde tydeligvis, hun hadde for lite penger da, så at hun, mens barna hennes var der, så måtte hun legge tilbake brød som hun hadde redan skåret opp, og da ble hun skjelt ut av hun damma I kassa da, fordi dette gikk ikke an og bla bla bla, og hun syntes det var veldig pinlig, ikke sant, og hun, bloggeren da, hun syntes jo det var forferdelig å behandle folk slik, og hvor mye koster et brød, liksom. Jo, det var noen som gjorde det etter at hun fant rundt det, men det var etter at hun hadde fått den skyllebøtten, da. Så da nyttet det liksom ikke, da var det begrenset hvor mye det hjalp. Men da var det flere som sa det at hvor mye koster det for et brød, liksom. Hvis det hadde skjedd hos dem, så hadde de tatt en 10 eller 20 kroner I den her boksen, da, som de hadde fått påkommende tilfelle, og ikke selvfølgelig å ta land, ikke sant? Og hun hadde et veldig godt poeng, og det det at for Norwegian har jo gjort veldig nummer ut av denne langruten sin til Bangkok. Fordi det mange nordmenn som vil reise til Thailand, og da jo det, selvfølgelig. Men, som Pirsa sa da, da burde det jo være slik, når de skal fly fra Bangkok, at de vet at de, viser, at de kortene I Thailand, de sånn. Da burde de jo kunne tatt høyde for det og funnet en eller annen løsning så de kunne ta imot de kortene. Når de vet at mange kunne, for det jo mange... ganske mange I Thailand som har slekting I Norge slik at det ikke bare nordmenn som vil reise frem og tilbake, men det vil jo naturlig nok bli en del thaier også. Hun fra Thailand hun også? Ja, hun fra Thailand. Hvor I Thailand da? Bangkok. Altså hun kom til Norge når hun var 15 år, ja. Fordi moren hennes gifte seg med en norsk mann. Okay. Så da tok hun med seg ungene sine, som ikke hadde søstre og flyttet hit. Så det her. Men I hvert fall, det jo 15 000 thaier I Norge, så det klart at det en del kunder thailandske kunder også som vil dra hit for å besøke slekt. Og da burde de jo ha tatt, det var faktisk et godt poeng, da burde de ha tenkt på det, og funnet en eller annen teknisk løsning så de kunne tilby det til de kunne, for du kan ikke vente at noen skal skaffe seg et internasjonalt visakort bare for... Nå når vi reiste, så var det jo med Norwegian, og da kunne de jo ta kontanter, de ville helst ta akkurat penger og helst kort, men de sa at de kunne ta norske kroner, altså. Ok, ja, det var, gjorde de ikke på den langdistansen, det kortdistanse da, så det kan ha vært det spesielle regler på langdistanse. Jeg vet ikke, hun dama hadde jo masse kontanter på det. Ja, interkontinentalt, jeg vet ikke, men hun dama hadde masse kontanter, hun hadde både kroner og batt. Jeg tror det renta litt, og det tror jeg stoppet. Ja, det kan jo være at de har skjønt at det der policyen ikke... Ja. For det jo ikke bare den det gjelder og de hun kjenner, men det alle som leser om dette I avisa. Ja, det ble slått ganske sånn. Ja. Men det fordi det høres så utrolig urimelig til å nekte betalende kunde et glass vann. På en 14 timers flytur. Ja, ja, men mat en ting, men vann, ikke sant? Hun kunne jo ha tatt skade, du kan jo bli dehydrert, og... Hun hadde noen tabletter hun skulle ha behov for å ta, ja. Og få ikke sant? Det, altså, det bare så urimelig. Hvor lenge det du blir borte? Når det? Når du reiser til fritag. Åh, jeg med en tirsdag kveld. Ja, ja, så det bare en overnatting. Ja. Du ute I fabrikken der, eller? Ja, da skal jeg være på kontoret. Pirsjett. Ja. Det på back office. Så Jarmo bare, ja, dere må være helt sikre på at det finnes backup for Kristin også, men hun reiser bort sånn, og så må noen andre kunne ta på oppgaven hennes. Ja, det Pirsjett som skal gjøre det, men hun drar hun også, så hva hjelper det? ja, de ville ikke ha en til, så. Nei, men også hvis det hadde vært en til, så hadde hun også dratt. Ja. For det for alle back office personell I alle fire landene. Okay. Så det hadde ikke hjulpet uansett hvor mange vi Om vi så var 15, så hadde alle dratt, så det hadde liksom ikke... Jeg helt enig, vi må ha en backup her. Men... for jeg kan jo... Problemet motsatt vei jo at Pirsjett har en del oppgaver som rett og slett jeg ikke har noen forutsetninger for å lære meg. For du må jo være utdannet til det, ikke sant? Regnskapsmenneske. Ja. Jeg tror ikke jeg kan lære det, og jeg bør... nok heller ikke drive og tukle med det. Nei. For det såpass komplisert at hvis du ikke har den utdannelsen og den kompetansen, så bør du ikke drive... Ja, derfor hun har ansatt, så. Ja, men jeg mener hun har ferie nå, ikke I november og sånn. Men jeg gjør på en måte da det som
må gjøres. At jeg legger inn innkomne fakturer og sånne ting, og så tar oppfølging av utestående, og så, ja, får vi ta resten når vi kommer tilbake.